Instrumentet, det er et medium. Det er et jækla godt medium. Det er det. Når jeg og Fjella er gode venner, da er det virkelig verdt alle de trasige øvingsdagene. Det er fascinerende. Det er et handverk. Så det er unikt, synes jeg. Altså. Det blir til slutt nesten en besettelse. Det går nesten ikke en dag uten at jeg må bort og klunke og stille og høre at felene er i orden. Jeg er jo lite og tynn og svak og har tålt alt, altså. Så forholdet blir jo såpass nært at du til slutt glemmer at det faktisk er hardingfel du spiller på. Hardingfela har en gammel historie i Norge. I over 350 år har dette særnorske instrumentet blitt brukt i alt fra magiske musikkøyeblikk i små forsamlinger til harde tak i danselokalet der spillemannen har vært nødt til å drive maksimalt ut av dette lille, skjøre musikkinstrumentet. Hardingfela har fått skylda for moralsk utglidning, fyll og spetakkel, og skal vi tro historien har det vært hevdet at det var djevelens instrument, og at det var umulig å bli en skikkelig spillemann før du hadde gitt fra deg sjela til de mørke maktene. Har du hørt det? Men er det selve instrumentet, eller er det musikken som ligger bak slike myter som at hardingfelespillemenn skulle kunne spille til seg drammeglasset på bordet, eller spille slik at djevelen selv dukket opp og danset med den fineste jenta slik at det gikk på livet løs? I mange generasjoner har spillemannsyrket vært mannsdominert, og kulturen rundt hardingfela har i stor grad vært knyttet til landsbygda. Avstanden til byenes kulturliv har vært stor, men i vår tid er mye av dette snudd på hodet. Flere og flere jenter har gått løs på hardingfelemusikken, og Liv Merete Kroken og Sigrid Moldestad har flyttet fra bygdene de har vokst opp i, og bor nå i Bergen, der de lever som profesjonelle folkemusikere. Vi lurer alltid litt på hvordan det var før i gamle dager. Og med at vi har fått musikken overlevert direkte i ubrutten linje, så vet vi liksom litt om hvordan det let før. Og det å gå på scenen og spille den musikken og oppleve at den har kraft, det er ganske fantastisk. Jeg kommer nå fra et spillemannsmiljø. Jeg kommer fra en spillemannsfamilie. Jeg har en far som spiller, og en bror som spiller fele. Og ble tidlig dreien med på kappleik og stemne. Og, ja, egentlig alt som hadde med folkemusikk å gjøre.
Buen gård ligger i Jondalen ved Kongsberg, og her har det bodd spelmenn i Buen-slekta i flere generasjoner. Slik så det ut på Buen rundt 1920. Nå er det Hauk Buen som er spelmann på gården, og han er blant de fremste spelmennene i Norge i dag. Han har nylig fylt 70 år, og er tildelt kongens gull for sitt arbeid med norsk folkmusikk, og det er på flere områder. Han er nemlig både spelmann og felemaker, en perfekt kombinasjon. Jeg har en sånn prinsipp som heter å avstemme platene til hverandre, slik at platene arbeider sammen under bruk. Og det beste redskapet du har, det er å da øre. Men du må høre godt. Høre alldeles riktig. Så har du sånne små høvler som du høvler i tor inntil at du og så hører du inn. Og da har jeg sånne stemmegafler som er gjort av trefliser som jeg sammenligner med. Og når disse platene da er avstemt, og du begynner å spille på fela, så arbeider disse platene sammen. Akkurat som strengene arbeider sammen når man er rent stilt, så arbeider platene sammen. Og da får du en lyd som begynner sånn og går sånn sakte fint ut. Slik. Hvis disse platene ikke er avstemt i rette forhold til hverandre, Da oppstår en falskhet i tonen, sånn at da hører du på lyden og sier altså den vil ikke synge sammen, og da kaller jeg det der krig i fela. Platene vil ikke ha hverandre, og de dreper hverandres lydstyrke. Årsaken til hardingfelas karakteristiske klang ligger først og fremst i strenge oppsettet. Fire spillestrenger og fire eller fem understrenger. Og det er vibrasjoner fra spillestrengene som forplanter seg til understrengene, som igjen gjør at understrengene settes i gang, altså klinger med. Så kunsten for spillemannen er faktisk å spille med tanke på at understrengene også skal få næring, så å si, altså fortsette å klinge da. For når de så klinger godt, kan han lette trykket på spillestrengene, slik at understrengsklangen blir tydeligere. De magiske understrengene. Den kan du prøve. Å nei. Jøss, så du og svelte deg. Har du sett på? De eldste hardingfelene vi kjenner til er bygd i Hardanger, og de fleste av disse er fra 1700-tallet og fremover. Men den aller eldste hardingfela befinner seg på Historisk museum ved Universitetet i Bergen. Og den har nok levd et hardt liv, men er fremdeles i forbausende god spillbar stand.
Ole Jonsen Jåstad het felemakeren som bygde Jåstadfela i 1651. Jåstadfela. Gud, hvor lite hun er. Ja, tydelig. Så det er to understeiner. Nei, nå ble jeg nesten litt andektig. Hva? Fra 1651. Verdens eldste har en fele. Hvis vi ser på fela på 1651, så ser den ikke spesielt fin å se på. Og det er ikke så nøye, liksom. Og der er vel to understrenger på den, så vidt jeg husker. Slik at det er mye enklere oppsett, og understrengene spiller nesten ikke noen rolle. Det kan ikke være så mye effekt av et par understrenger. Og det er mye mindre, og en helt annen stil enn fiolin. Så da kommer jo inn spørsmålet om det har utviklet seg fra fiolin, eller om det har vært en særegen norsk utvikling. Og jeg tror det har begge deler. Jeg tror både slike middelalderinstrumenter har virket inn, og samtidig også fiolin, og at det er sammenbygning. Forandrer seg litt. Litt mindre da, ja. Selv om Jåstadfela er liten og spartansk utstyrt i forhold til dagens hardingfeler, er den nå nyjustert og reparert, og i spelemannshender viser den seg å være svært god, men med andre egenskaper enn moderne hardingfeler. Slottene som fungerer best på disse små gamle hardingfelene fra 1600- og 1700-tallet, trenger en litt annen spilleteknikk enn det som er vanlig i dag. Hardingfelas historie har vært lite kjent, inntil en forskergruppe tidlig på 90-tallet begynte å arbeide med å kartlegge og registrere de eldste hardingfelene som var å finne. Felemakeren Sigvald Rørlien fra Voss har vært med i dette hardingfeleprosjektet siden begynnelsen, og til verkstedet hans kommer fortsatt folk innom med instrumenter og skrin som kan kaste nytt lys over historien. Hefter deg i arbeidet med dette gamle fyleskrinet som vi har snakket litt om. Dette er veldig interessant å se. Ja, det skal du se. Vi kan snu det slik at du kan se det på de siden. Det er fra... Det er nesten like gammelt som på Svartedøvens tid, dette her. 1512. Ja, det er det. Det er i alle fall det eldste fyleskrinet vi har kunnskap om. Og at dette har vært et fyleskrin, det er helt sikkert. Det er lett å se inni her. Her ligger nå et gammelt vrak her, men det har vært laget og brukt til så fyleskrin til en av de eldre spillemennene her bygde. Men det ser ut som fylene har vært større med tiden, for de har grevet ord da her. Ikke sant, ja. Dette er typisk for det gamle skrinet. Her har de gravet ut for å få plass her, og her har de kjøtt på litt for å... Ja, filen har vært litt lengre. Ja, litt større. Ja. Jeg har vært med å åpne Jåstadfela i forbindelse med dette her hardingfeleprosjektet. Og det er utrolig fint gjort. De må ha hatt gode verktøy. Vi målte botten under mikrometer, og da er det omtrent som du dreier et papir gjennom. Nålet hos vingene nesten ikke. Det er så nøyaktig og fint gjort. Så verktøy har de hatt, og kunne bruke verktøyet sine, det har de hatt evne til også. Og dette var gjort på 1651, så det er helt fantastisk. Og det er god fela. Hun er så kraftig i ørene når du sitter og spiller på henne. Og det er vel dette som Anders Aasen sa til meg en gang, at disse gamle felene de hadde gauka mål. Se på gauken, sa han, det er ikke så stort nebb på han, men jammen, hører du han? Og der er noe. Det skal ikke mye til å lage stor lyd, altså. Så, og dette gaukamålet, det snakket de gamle om, var i de gamle felene. Vi saknet jo en del feler fra Jåstadfela sin tid og fram til de sikre dateringene som vi har på Isak Botten sine feler på 1750. Så det er et hål der på 100 år, så vi har veldig lyst til å fylle. Hardingfela og kirken har hatt et turbulent forhold,
og helt til vår tid har det vært uenigheter om spellemenn skulle kunne få lov til å spille i kirken. Bryllup i gammel tid kunne vare tre hele dager til ende, og ofte fikk spellemennene og slottemusikken skylda for utsvevelsene i bryllupsfestene. Et av de mange sangen der hinmannen er involvert, er historien om Fanteladda, som blir utfordret av en fremmedkar. Etter hvert så klarer han å trekke både spelemannen og dansen opp utover det ekstatiske med fatale følger for denne unge jenta. Hun faller død om på gulvet, og i kaoset ser hinmannen sitt snitt til å skygge banen. Og i det han forsvinner ser noen hestehoven, selve beviset på at dette var djevelen selv som hadde vært på ferd. Men spelemennene hadde behov for å bli akseptert. Og det var en seier når kirken på slutten av 50-tallet åpna dørene for Hardingfela. Rundt 1820, så da begynte da kyrka å ta avstand fra den folkeøye kulturen i stor grad. Den skulle renses opp, og det ble ikke godtatt å spille i kirken. Så da var det nok en kraftig motstand da når pietismen fikk innpass i Norge midt på 1800-tallet. Jeg tror det henger sammen med en delvis uvitenhet på hva det er, altså en redsel for et eller annet som de ikke helt vet hva er for noe. Som går tilbake til de gamle eventyrene og sagnene om kraften i slottespillet og den transen som lå i spillemannen og i slottespillet, og i rollen til spillemannen. Ann-Bjørlin var vidunderbarn på Hardingfele, og mange en folkmusikkentusiast fikk kaffen i vrangstrupa når hun som 18-åring debuterte med solo-CD med arrangerte Hardingfele-slotter. Dette var veien å gå for henne, og nå er Ann-Bjørlin en av de fremste nyskaperne med Hardingfele. Jeg har opplevd ganske mange ganger faktisk at jeg har blitt nekta å ta med instrumentet og meg selv inn i kirka. Og det har vært uavhengig av materialet. Det har ikke vært sånn at hvis jeg spiller faen i tullen, så er det nei, men spiller en salme, så er det ja. Det er hvis jeg bærer helt religiøst stoff på repertoaret, så er det nei uansett. Kirsten, jeg kjente åndshegmoni sitt for tre uker, fordi at musikken er av åndskraft. Jeg husker godt at det var liksom forbudt. Man måtte gjøre det. Og riktig lenge siden så kom de bare til kjerkemuren, vet du. De måtte legge fela igjen på steingarn hvis de skulle gå inn i kjerka. Det var ikke lovlig å ha med seg. Thank you.
Fiolinisten Ole Bull fra Bergen ble viktig for forholdet mellom musikken på landsbygda og de etablerte kunstmusikalske miljøene i byene. Han lot seg inspirere av Hardingfela både musikalsk og ikke minst ved å bygge om fiolinen sin i retning av Hardingfelas konstruksjon. Han innledde et samarbeid med Myllarguten, eller Torgeir Augunsson som han het, og de holdt mange konserter på midten av 1800-tallet. Avisene kunne fortelle om Myllarguten som en åpenbarelse fra fjellets verden, mens andre hadde hørt at han hadde lært å spille av Fossegrimen og satt en finger i pant. De gjorde gode penger, de to, på konsertene i Oslo, København og Stockholm. Og etter Myllarguten er det bevart både feler og ikke minst det fine feleskrinet fra 1856, med plass for tre feler for meisterspillemannen. Ole Bull forsvarte slottemusikken og spillemennene, og fremhevet dette som sin viktigste inspirasjonskilde, og dette igjen åpna nye dører for Hardingfela. Hjemmet hans på Lysøen utenfor Bergen er i dag en turistattraksjon, og ofte er Hardingfela å høre i konsertsalen. Today, exclusively for you, we have some musicians here, and they're gonna play a tune for you on the traditional Hardanger fiddle. Spillemenn stiller mer enn gjerne opp når turister kommer på besøk. Og de lot heller ikke sjansen gå fra seg under åpningen av vinter-OL 1994, når en hel verden hadde blikket rettet mot Norge. Dette er som drammeglasset på bordet, spillemenn liker å vise kunstner. Vi spiller ikke det. Vi spiller disse fire som en normal violin, og de fem understrengene resonanser. Det er resonanser. Ja, det er. Ok. Is it like Stradivarius, or is you have a special person who makes those? No, we have different kinds of wood. It sounds like bluegrass music. You know what bluegrass is? You know bluegrass? Oh, yeah. It has that sound. Yeah, it's folk. Yeah, a Tennessee sound, or a Texas sound. Vi tar turen til Setesdal og museet på Sylvartun, der spillemannen Halvard T. Bjørgum har landets største samling av hardingfeler. Alle instrumentene er etter legendariske spillemenn, som han sier, og de er i god spillbar stand. Her finner vi gavefeler fra Myllarguten til Ole Bull, og en annen hardingfele Myllarguten skal ha brukt, og den byr på overraskelser. Så mange trodde at ikke denne fela var brukbar. Til og med av landets beste spillmenn på begynnelsen av 1900-tallet mente at hun ikke var brukbar. Men det var de, tror jeg, at de våget ikke å stemme opp. De våget ikke å skrive opp i SIS eller omtrent opp i D, sånn som det er nå. Men det var da at det kom fram det som Myllarguten det fortalte om. At han stilte hågt og båget uleikelig. At han bruket voldsomt båget og stilte opp. Og da gikk tona tvert igjennom veggen. Og det var tonen vår distillere og regne som sølvstende det. Spillemann Knut Dahle fra Tinn i Telemark tok rundt 1900 kontakt med Edvard Grieg fordi han var redd for at musikken skulle gå i graven sammen med ham. Han hadde tro på at komponisten kunne redde de gamle tonene som han hadde lært av spillemenn i familien og storspillemenn som Håvard Gibøen og Myllarguten. Disse slåttenedskriftene ble grunnlaget for Opus 72, som er blant Griegs mest betydningsfulle klaverstykker.
På Trollhaugen utenfor Bergen, Griegs hjem, står fortsatt det gamle Steinway-flygelet Edvard Grieg komponerte ved. Ja, dette var Mullaguttens brudemarsj, som Grieg så flott har arrangert, tatt han ifra hardingfela og bearbeidet han for klaveret, hans eget instrument. Og det er tydelig at han har hatt veldig stor respekt for nettopp hardingfela når han har drevet med dette arbeidet. Det var jo med det siste han gjorde i sin kompositoriske liv, rundt århundreskiftet, så ble han veldig fascinert. Egentlig så var han jo veldig fascinert av slottene før da, men mot siste del av sitt liv så brukte han mye tid på å fordype seg i deg. Nina, kona hans, hun lurte jo på hva dette var. Hun forstod ikke mye av disse slottene, men Grieg selv, han var jo veldig bergteken. Nettopp denne slotten her, det var jo en slott som jeg hører veldig trist, men grunnen til det er jo at kjæresten til Mullaguten slo opp med han for å gifte seg med en annen. Og jeg kan finne noten, så vil du se hvorfor han skriver på denne måten. Inni her så har han brukt til og med Kari, som kjæresten han heter, som for så vidt et bilde. Det hører vi i notasjonen som heter her. Kari, Kari. Og dette er kanskje en måte å nærme seg den musikken for de fleste av oss som kanskje ikke er så kjent med slottermusikk i det hele tatt, og hardingfela. Og gå inn og se hvor egentlig direkte knyttet til livet til folk, denne musikken er med sorge og glede. Dette var da en sart og veldig var slott som er kanskje den vakreste av alle slottene Grieg bearbeider for klaver. Slottene som spilles på Hardingfjellet varierer i uttrykk, stemning og innhold fra distrikt til distrikt. Musikken i Setesdal i Aust-Agder kjennetegnes av sterkt, rytmisk preg og ikke minst intensitet. Den kan virke aggressiv i forhold til den lyriske og nesten svevende musikken på Vestlandet, og mer tydelig i aksangene enn den av og til kronglete musikken i Telemark. Og det er intensiteten som kan dra Spelemann langt av gårde, så han mister kontakten med denne verden, kommer i transe, kommer på rammeslotten. De å komme på rammeslotten, de er av tilstand som man musikken og høvig framkaller. Gjennom et langvarig musisering og festing, så kan han komme i en åndelig kosmos. At musikken sluker alt, og der var det av vedvarende kraft som ikke antall den som spiller heller, som hører på for frie seg ifra. Det resulterer i at
han måtte take feil av spillmannen, for da tenkte i alle fall i gamle dager at det var hinmannen som spiller. Det hender hvis han har vært på Kappleika, som har vært i flere dager, så kan det av og til hende at han kommer i stemning som kan tangere dette her. I hvert fall innimellom så klarer du å touche den følelsen av at du er borte, du er så bevisst. Når du står på en scene og du glemmer både instrumentet og deg selv og settingen og alt. Og når du er så heldig at du er kommet dit i et lite millisekund, så er det alltid dit du vil tilbake. Jeg har vært borte i det. Ja. Jeg er jo det. Og nå, Harding Fele. Vi setter over til landskapleiken. De første kappleikene var nok for å heve statusen til folkemusikken for å skulle opp på nivå med kunstmusikken. Slik at når det begynner med de første kappleikene, så er det på en måte en slags moralsk reisning og skal vise at folkemusikken er likeverdig med kunstmusikken. De klær seg veldig fint med medaljer over her, nesten som de russiske presidentene, vet du, når de sitter på skytterlaget. Det er nesten som de sitter med gevær, så sitter de nå med hardingfeler. En kappleik er en konkurranse i folkemusikk, og det skal kåres vinnere i alt fra bokehornspel, dans, vokalmusikk og instrumentalmusikk som for eksempel hardingfelerslåtter. Og etter den første kappleiken i 1888 har det vært på disse arenaene det har vært viktig å vise seg for unge musikere som vil opp og fram. Jeg har vært dommer i over 30 år på det er ikke så lett å bedømme musikken bestandig, for det blir veldig subjektivt. Det er om å gjøre og bruke de faste kriteriene som finnes for å bedømme, og så i tillegg også bruke skjønn. Og det med skjønn, det er jo det som du oppøver gjennom et langt liv og med erfaring. Men bak det formelle ved kappleiken ligger det egentlige motivet for mange som setter av helg etter helg sommerstid til kappleiksturer. Nemlig behovet for å oppleve og høre folkemusikken og sørge for å ta vare på den for ettertida. Og ikke minst treffe venner og kjente. Ja, ungdommene sann kjemte helge frem. Vokal folkemusikk, eller kveing, er like mye en samværsform i små lag, og etter hvert som stemningen stiger, er det utrolig hva slags viser som kan dukke opp i hukommelsen. Tinna granske med kjøyre forbi, for der fikk jeg lus i fillerskjorta mi. Ille var hun for å berøske, hun bli, berøske, hun bli. Folkemusikken er livsbejaende. Og dette finner vi absolutt igjen i Hallingdansen, der danserne etter hvert lar konkurranse være konkurranse. Her gjelder det å gi alt, og ikke minst berge livet.
Jeg kan huske da, siste gangen det var kappleik i Valle, da visste jeg ikke si arme råd, for det var så mye full at jeg visste ikke hva de skulle gjøre med det, men så hadde de en stor varebil, politiet. Og så puttet de da inn så mange som de kunne, og kjørte fra Valle og ned til Bygland der jeg var 6-7 mil, så slapp de bare ut på veien. For da tok det så lang tid før de kom opp igjen. Så også folk gikk på veien og haika, for da skulle de komme opp igjen så fort som mulig. Spelemenn har hatt et godt drag på damene, i alle fall om vi skal tro mange av de slottestevene som fortsatt lever i muntlig tradisjon. En slik spelemann var Kjetil Thorsson, som knuste kvinnehjertene der han for. Kjetil Thorsson, låt fela de låte, snart må du heim at det er god nill og tor. Kjetil Thorsson, spila ut slotten, snart må du heim at det er seng og det bor. Kjetil Thorsson, minnest og signe, minnest og signe og Sigrid og Øk. Kjetil Thorsson, du leika med alle, spila og dåra og sleng det hår vekk. Si ut av de oa, du ut av de oa, du ut av de oa, du ut av det. Kjetil Thorsson, så hek du meg god nill, det måtte være den løni du fikk. Kjetil Thorsson, sit du der lute, tregar du litt at det gikk som det gikk. Kjetil Thorsson, her dansar Signe, her dansar Signe og Sigrid og Øk. Kjetil Thorsson, du fikk alt du ville, nå er det slutt på den slåten for deg. Se ut av de oa, du ut av de oa, du ut av de oa, du ut av det. Sigurd, bære opp bosa! Sigbjørn Bernhoft Osas opptreden på Ragnarok i 1973 står som et veiskille i den norske folkmusikkens historie. Mange ungdommer opplevde folkmusikken for første gang denne sommerdagen i Holmenkollen, og samspillet hans med popgruppa Saft ga mange folkemusikere ideer til eksperimentelle prosjekter i åra som skulle komme. Ja, du vet, i folkemusikkretser så var de noe litt skeptiske da. Men så var det det at jeg vet at folkemusikken vår er så fast tømret. At om jeg da gir et eller annet eksperiment, så skal det mer enn et ragnarok til for å slå folkemusikken vår overende. Nok har Hardingfela klart overgangen inn i et moderne musikkmiljø. Det 350 år gamle instrumentet brukes i dag i alt fra samtidsmusikk, via improvisasjonsmusikk, til et moderne folkemusikkuttrykk. Overgangen fra akustisk scene til elektroakustisk virkelighet, der mye av populærmusikken beveger seg nå, er også en overgang Hardingfela har klart. Dine feler her er jo i utgangspunktet ganske svagt instrument, da. Til og med for hardingfele å være. Og med fullt band og teipet på scenen og ganske høy monitoring, trommesett, og, så er jo det en umulig oppgave.
å få den fram, egentlig. Og så går det litt på spillestilen. Det blir et kompromiss når du drar inn fullt band. Så blir det på enkelte ting ganske klarere formspråk. Mer spilling på en og en streng. Spiller man på to strenger, så er det færre toner. Det er ikke så mye dubbelgrep og tjukke harmonier som man på en måte ville gjort som solospillemann. Og også litt mindre ornamentikk, litt klarere språk, klarere, enklere språk. Blir på en måte kompromis, da. Christiane Lund fra Bø var en av ganske få kvinnelige spelmenn på 1900-tallet. Hun slo en kraftig kile inn i de mannsdominerte spelmannsmiljøene, og ble etter hvert en av de fremste utøverne i Telemark. Ann-Bjørlin har nå et av instrumentene etter Christiane Lund. Det er jo veldig spesielt å få lov å bringe Christianes ungdomsfjell videre. Og jeg føler jo at det ligger veldig mye i treverket, at det er et levende treverk, og at det er mye historie som Fela har vært med på. Og det er klart, når man jobber med, selv om nå vi skriver det meste nytt, så er det inspirert av det gamle, av tradisjonsmusikken. Og med å ta et såpass gammelt instrument, nå er jo denne her 100 år gammel, så den har jo vært med på litt, og dra det opp med samples og keyboards og en moderne lydbilde, da. Så er jo det en, jeg synes det er et fantastisk sterkt møte, som både går bakover og fremover. Trioen Utla så dagens lys i 1993, og de tre musikerne har på hver sin måte hatt tradisjonell musikk med seg i sin karriere. Spelmannen Håkon Haugemo har vunnet flere kappleiker, og kjennetegnes av et spesielt rent og klangrikt spel. Det bemerkelsesverdige er jo derfor at han i Utla plukker i stykker det klangidealet han har utviklet gjennom mange år som tradisjonsspelmann. Jeg tror ikke at instrumentet får en større plass i lydbildet på denne måten her. For det at lydnivået kommer opp, det som det hineinstrumentet er. Og det er ofte det som er problemet med haringfella når du setter den sammen med andre instrument. At hun blir for svak. Rett og slett, altså. Og det er jo et instrument som er vanskelig å få fin lyd i når du forsterker det. Det er vel egentlig lettere å lage en slik stygg lyd som jeg gjør, altså du vrenger den, eller til å få en fin, ren lyd. Jeg vrenger signalet med en overdrive-boks. Før jeg sender det inn i forsterkeren. Det er ikke noe annet å gjøre. Akkurat det samme som du gjør på gitar. Ja, det er jo, som du sier, det er for å få noe annet, altså. For å få det til å rett og slett bli, hva kaller det, styggere eller tøffere eller et eller annet, altså.
Og det er jo ikke i hvert fall selv at vi får en større effekt ut av det, altså. Det er jo helt andre instrumenter, det er den musikken vanligvis blir spilt på. For det er jo de feleslåtene først og fremst er brukt. Men på den måten så får jo musikken en annen dimensjon. Og det blir helt annet lydbillet. Jeg tykker jo at det har vært beriket mange av de slåtene som er den måten å gjøre det på. Og det tykker jo lang tid. Det er jo en prosess dette der. Og den er jo ikke slutt. Det forandrer seg jo hele tiden. Måten å gjøre det på. Mange norske komponister har brukt slåttemusikk som utgangspunkt for komposisjonsarbeidet sitt. Mest vanlig var nok dette rundt forrige århundreskiftet og noen tiår fremover. Men blant samtidskomponister i dag er påvirkningen stort sett begrenset til å hente elementer fra folkmusikken, som for eksempel mikrotonalitet. Derfor var det en radikal tanke av Ultima-festivalen i Oslo å be unge komponister fra Storbritannia og Japan om å komponere ny musikk for Hardingfela. De må nok vri hodet sine litt for å få det sånn som passer meg, da. Det tror jeg nok. Samtidig så er det nå en veldig stor utfordring for meg. For at dette her samtidig vil inneholde en god del nye klanger, tror jeg, som jeg ikke har gjort så mye før da, i vanlige Hardingfelslåter. Jeg tror nok at dette her vil vise at Hardingfela kan brukes på en helt ny måte, som kanskje vi ikke har hørt før. At det vil være en slags ny retning for hva som kan gå an å lage av Hardingfelslåtter. Selv om bearbeidet folkemusikk etter hvert har fått godt fotfeste, er det mest vanlig fortsatt at slottene spilles på den tradisjonelle måten. Og i Setesdal er det innflytterne som er mest aktive i spelemannslaget Knut Heddis minne. Og dette er musikere som har flyttet til dalen ikke minst på grunn av musikken. Nylig utgitt CD-plate, gode kappleksresultater og målbevisst arbeid gjør Knut Heddis minne til et av de beste spelemannslagene i Norge. Musikk.
av de yngre, de bryr seg ikke om hvor musikken kommer ifra, men de er interessert i musikken som musikk. Og de arrangerer også, de er veldig flinke og trener til å arrangere musikk, og de tar ut musikk fra forskjellige steder og arrangerer det på nye måter. Og det mener jeg er nåtida, altså at du oppgir stedstilhørigheten på en helt annen måte enn det har gjort før. Og det er rett og slett bare snakk om de siste 5 årene, så det er så ny utvikling. Vi har altså kommet helt dit enda at det er folkets musikk. Vi er på veldig god vei. Vi har fått masse bra scener rundt omkring, og folkemusikere reiser meg rundt og har konserter og kommuniserer i språket. Men det er enda en lang vei å gå før det blir folkets musikk med Ola Nordmann i gata. Og at media tar tak i det, at det blir nok spilt på radioen. Alt det gjør jo til at det blir en sånn normalisering av lydbildet, at folk blir vant til å høre det og forholde seg til folkmusikk. I alle former, fra helt tradisjonelt til arrangert folkmusikk. Hardingfela, han sa det en tjekkisk musikkprofessor som het Plitska, at Norge må være glad for å ha verdens flotteste folkemusikkinstrument og verdens flotteste folkemusikk. Men det er de 16 som er det viktigste for meg. Det er musikken, den skatten som er der, som for meg er bortlause. Det er sagt at hardingfelemusikken er en godt bevart hemmelighet. Likevel trekkes unge musikksøkende mot dette musikklandskapet som er både moderne og gammelt på samme tid. For aldri har vi sett så mange unge dyktige spillemenn som i dag. Unge musikere som behersker både markedsføring og tilpassning til media, uten å glemme de gamle underliggende kvalitetene de har fått med seg av tidligere generasjoner. Og det er nettopp slik det fungerer. Dette er samspillet. Dette er de magiske understrengene.